Så dette den siste dagen I høytiden. Hvilken dag? Hva som skjedde på den siste dagen I høytiden? Han sto opp og ropte. Kom noen første. Innholdet I den høytiden nærmest ukjent for de fleste. Jesus, Jesus har kommet. Det var det jeg leste I sted, så ble jeg litt forvirret. Det noe nytt. Då kommer han och ropte himmelens rike är när. Jag ska finna ett namn. Men det sista dagen. Och när Irene, hon var till I ballongen, men alltså, hon klarar inte att sätta sig helt still. Så hon har kokt kaffe och så är det någon som kommer lite kake och så har vi kex. Enkel bevattning och någon som har lite med lite annan mat också. Så efterpå så är det lov att ta sig lite mat. Vi får se. Mye sang og musikk, og jeg, når jeg for å skulle hente noen, så ble jeg minnet om et ord, for kjempestørst ord. Det fra hebreerne. Vi vet vi har Bibelen, minst det sånn. Vi vet vi har Jesus, vi har det Bibelen kalt for ordet, men Jesus også ordet. Så står det, hebreerne 4, det var det som møtte meg. Et tveegget sverd. Står det, for Guds ord levende og virksomt og skarpere enn noe tveegget sverd. Det trenger gjennom helt til det kløver både sjel og ånd, marg og bein, nei, ledd og marg, og dommer over hjertet av kvantiver. 4:12. Det betyr det at det har skjedd at mennesker har plutselig blitt overbevist om at de trenger Jesus. Jeg ble plutselig overbevist om at det var god nok. Plutselig så skjønte det uten at jeg egentlig gjorde så mye. Så var det akkurat så det der sverdet for å kløyve noe, og jeg ble god nok. Og så, for det var Det var ikke jeg som fant på det, men det var også en tanke som slo ned meg. Jeg trodde på Gud, så sa Gud, kjære, hvis du fint, så må du hjelpe meg, så jeg får til å tro på deg. Amen. Og så gjorde han det. Ferdig med det. Og Jesus og Guds ord så kraftig, at jeg vil lese hva det kan utføre. Mer enn vi tenker, vi tror det bare sånn litt grann, men det masse. Og mange kristne sier, nei da. Vi skal nå kose oss bare litt og be litt stilt, og så skal vi gå hjem, og så skal vi drikke te, og så skal vi... Men det står I Markus 16, gå ut I all verden og forkynne evangeliet for hele skapningen. Den som tror og blir døpt skal bli frelst, men den som ikke tror skal bli fordømt. Og disse tegn skal følge dem som tror. I mitt navn skal de drive ut demoner, de skal tale med nye tunger, de skal ta opp slanger, og hvis de drikker noe dødelig, skal det slett ikke skade dem. Og de skal legge hendene på syke, og de skal bli friske. Guds ord, tveget sverd, kløyve marg og skjær, gjør faktisk at folk blir helbredet, og folk blir nye skapninger. Folk får plutselig, det kan skje I kveld. Amen. Vi kan bli nye. Ja. Hvem ble helbredet I går kveld? Jorunn, du ble helbredet I går kveld. Du var syltet for en influensa I går. Og nå, ingenting. Hun var så syltet at hun sa at hun måtte gi henne et klem, men det gjorde det. Jesus klarte det. Vi skal bare be I enkel bønn for å møte. Og så får vi låsang. Så ser vi på bilen som en solfigur etter hvert.
Takker deg, Jesus, for at om det står at det som et tveget sverd som kløyver marg og bein, så du likevel vår beste venn. Når det leser som kløyver marg og bein, så leser det også sånn at hvis det blir gjort urett imot veg, så blir du så sinnet som en mamma eller en pappa som tar vare på ungen din. Da bryr du deg sånn at det ingenting som kan stoppe deg. For du tåler ikke urettferdighet. For du elsker hvert et menneske.
vel. Vil jeg gjøre noe nytt i noens hjerter. I kveld går jeg inn med min ånd og skaper i deg et nytt hjerte. Du skal kjenne det, og du skal merke at min ånd tar over hjertet ditt. Jeg går inn med min hellige ånd som kniv og skjærer bort den del av hjertet som ikke behager meg. Jeg vil gi deg et totalt nytt hjerte, og jeg vil forandre ditt sinn i denne kveld. Det skal kjennes og merkes her, og det skal kjennes og merkes i den åndelige verden at jeg gjør noe nytt. Amen. På dette sted. Amen. I denne menighet. Amen. I denne by. Amen. Jeg kommer. Amen. Og mitt budskap. Amen. Har hast. Ero sapendo rilesne e chiesto sono creando colara e muendro cotriascia sanaro allora semo questo rischna che e sale a tu non hai si liutoro quando non torna betro che otrisce solaria pura carasai antare me santo cotarisce samoi lassara me que tondore alloria sacchi e quando con noi scissi molto con aro agli aro sotto che aro sciapora agli aro sotto e quando i stanaro e d'oro agli aro solo che aro sui gli aro che l'ero un motore e semento che non noi le pure mero sci quando rasare o se le contoro e pondo rameria sacuro esne se ne in oro l'acqua toro sotto. Men jeg trenger bare at du sier ja. Jeg trenger ikke noe annet enn at du gir meg hjertet, så jeg kan gjøre det som skal gjøres der inne. Jeg trenger bare ditt ja i ditt sinn, fordi jeg tvinger ingen. Men jeg har en plan som jeg ønsker å utføre gjennom deg på dette stedet, i denne byen. Men jeg tvinger deg ikke. Men se, dette er dagen. Dette er dagen jeg har gjort for deg. Frykt ikke. Se deg ikke engstelig om. Jeg er jo din Gud, jeg er jo den som redder deg. Jeg er jo den som støtter deg. Jeg er jo den som holder deg oppe når du mangler kraft. Kjenner du ikke kraften i deg, sier Herren. Du kjenner den, og du vet at det er meg. Gå bare fullt ut inn i det jeg har for deg. For se, dørene skal åpnes. Amen. For deg, mitt barn. Amen. Dørene skal åpnes. Amen. Du skal ikke åpne dem. Amen. Jeg åpner dørene for deg. Amen. Og lar deg gå ut i fritt land, sier Herren din Gud. Amen. Amen. Asciampo niaro kotoshni eriassati kuralero salanoi in cui tontra petro il catriallaria santo. Arrascio ancora i miei lori si puetro cotai. Antacanto donno riabasetto, toria solo riassacarato. Alla mara bossu cotisne, se non ho ribellarato. A mani ogni otto tocotro, riasne sanora, miliari saloro otto. In quero sono tu metro. Mi quento dare, metto tandria. Oria, ma santo riabisci si. La quero cotori sa petro. Mi quento rabetria sana. Gå bare så sterk som du er. Gå bare så sterk som du er. Se, jeg gir deg det du trenger. Se rundt deg. Ser du ikke alt det jeg har skapt med min allmakt? Kan jeg ikke da forsørge deg? Kan jeg ikke da gi deg det du trenger?
du skal få overflod, men du må bare gi meg hele ditt hjerte. Du må ikke vakle hit og dit. Du må gå den veien jeg har kalt deg, og du vet det. Du vet det, mitt barn. Du kjenner mitt kall i ditt hjerte. Du kjenner gjensvaret. Så kast deg bare i mine armer og gå. Og kom til meg og gå ut til den verden som trenger å høre evangeliet, som trenger å dras inn til frelsen, til korset. Bare så du vet det, så er det ikke nødvendig å vente til slutten av møtet til å si ja. Det er ikke sånn det er at Jesus holder seg til våre regler, at vi må vente til slutten av møtet før vi gir oss over. Det er viktig at vi gir respons så fort vi kjenner det i hjertet. Og ikke drive og vente på folk for å få tillatelse til å gi sitt ja. Det er sant. Vi lager regler. Jesus bryter regler. Takk, Jesus. Den telefonen er bare for å fortelle deg at du skal skru av lyden på din. Takk, Jesus. Dere som var her i går, var det bra? Ja. Hadde vi Jesus på besøk? Det er godt å følge ham. Det er veldig godt å følge ham. Du som ikke fikk vært her, Jesus er her i dag også. Han kom før du kom, og han har ventet på deg. Jeg skal prøve å si noe vettugt i dag. Det er ikke sikkert jeg får det til, men det gjør ingenting, for Jesus er her, og han kan snakke med deg så mye han vil. Men jeg har jo fått noe da, som jeg har lyst til å dele med dere. Hvis jeg har notert meg riktig nå, så skal vi til Matteus evangelium. Takk, Jesus. Kapittel 5. Det ser jo helt feil ut for meg, det her. Jeg kan Bibelen, altså jeg husker bare på hvor ting står den. Skal vi se. Det er ikke så langt unna, skjønner jeg. Det er altså, det er fordi at det står øverst. Det er kapittel 4 i Matteus. Det er ikke noe verre enn det. Takk, Jesus. Det er godt å være fri. Frelst og fri. Det er utrolig deilig. Slipp å måtte få det til. Ja. Hadde jeg måttet få det til, så hadde jeg ikke orket å være kristen. Da hadde jeg slitt meg ut for lengst. Matteus 4. Vi kan ta fra vers 18. Takk, Jesus, at du er her. Takk, Jesus, at det... Thank you.
Ja. Takk, Jesus, ja, var det vi sa. Matteus 5, fra vers 18. 4. Kjære Jesus, hjelp. 4. Det står at vi har Kristi sinn. Ja, jeg går i tro. Da han vandret langs Galileasjøen, fikk han se to brødre. Simon, som kalles Peter, og hans bror Andreas. De var i ferd med å kaste not i sjøen, for de var fiskere. Han sier til dem, «Følg meg, så vil jeg gjøre dere til menneskefiskere.» De forlot da straks garna sine og fulgte ham. På veien videre derfra fikk han se to andre brødre, Jakob, sønn av Zebedeus, og hans bror Johannes. De satt i båten sammen med sin far, Zebedeus, i ferd med å bøte garn, og han kalte dem. Og de forlot straks båten og sin far, og fulgte ham. Og så skal vi gå over til, altså nå, dette her, jeg tror det riktig, vi skal Johannes, evangeliet. Jeg skal si det, det ikke lett når du har vært på møte hver eneste dag siden tirsdag, altså det ikke enkelt å holde tunga rett i munnen. Det heftig å gå med Jesus. Johannes evangelium. Skal vi se. Vi skal begynne med da. Kapittel 21. Fisketur igjen. La du merke til det at i begynnelsen her så var de faktisk i båten og de holdt på med garna sine. Her de faktisk tilbake igjen og det står, ja, vi kan lese fra vers 8 for eksempel. Men de andre disiplene kom etter i båten. De var ikke langt ifra land, bare omkring 200 alen, og de slepte garnet med fiskene etter seg. Da de var steget på land, så de en kullild der, som det lå fisk på og brød. Jesus sier til dem, kom hit med noen av noe av fisken dere nå fikk. Simon Peter gikk da ombord og dro garnene på land. Det var fullt av stor fisk, 153 stykker, men enda det var så mange hadde ikke garnet revnet. Jesus sier til dem, kom og få dere morgenmat. Men ingen av disiplene våget å spørre ham, hvem du? For de visste at det var Herren. Jesus kommer og tar brød og gir dem liksom fisken, og det var tredje gang. Dette var tredje gang Jesus åpenbarte seg for disiplene etter at han var reist opp fra de døde. Og så kommer den her med Peter. Peter. Da det hadde holdt måltid, sier Jesus til Simon Peter. Simon, Johannes sønn, elsker du meg mer enn disse? Peter sier til ham, ja, Herre, du vet at jeg har deg kjær. Jesus sier til ham, fø mine lam. Igjen sier han til ham, annen gang, Simon, Johannes sønn, elsker du meg? Han sier til ham, ja, Herre, du vet at jeg har deg kjær. Han sier til ham, vokt mine får. Han sier tredje gang til ham, Simon, Johannes' sønn, har du meg kjær? Peter ble bedrøvet over at han den tredje gangen sa til ham, har du meg kjær? Og han sier til ham, Herre, du vet alt. Du vet at jeg har deg kjær. Jesus sier til ham, før mine får. Sannelig, sannelig, sier jeg deg, da du var yngre, bandt du selv opp om deg og gikk dit du ville. Men når du blir gammel, skal du rekke ut dine hender, og en annen skal binde opp om deg og føre deg dit du ikke vil. Dette sa han for å gi til kjenne hva slags død han skulle ære Gud med. Og da han hadde sagt dette, sier han til ham, følg meg. Da Peter snudde seg, så han at den disiplen som Jesus elsket, fulgte med. Han som ved nattverden lå opp til Jesu bryst og sa, Herre, hvem det som forråder deg? Da nå Peter ser han,
sier han til Jesus, «Herre, hva da med han?» Jesus sier til ham, «Om jeg vil at han skal leve til jeg kommer, hva angår det deg? Følg du meg.» Å følge Jesus. Du skjønner kanskje det det jeg har lyst til å snakke om. Det første møtet som spesielt Peter hadde, det var på stranda. Det var ved båten. Det var midt i hverdagen, midt i arbeidsdagen, midt i det normale. Midt i det så bryter Jesus inn. Og han kommer. Og vi vet jo egentlig ikke detaljene om alt rundt det. Men han plutselig så står han der. Og så sier han disse to ordene. Han sier, følg meg. Det det første han sier. Så skal jeg gjøre dere til menneskefiskere. Men han sier, følg meg. Jeg vet ikke hvor mange du har rundt deg som plutselig kommer bort til deg og sier, følg meg. Det ganske stort å begynne å påstå at folk skal følge etter. De var jo opptatt med sitt. De hadde jo sine liv. Peter var jo blant de som var med i familiebedriften. Det var viktig. Det var levegrunnlaget for familien. Det var viktig at han gjorde den jobben og den oppgaven han hadde. Han var en dyktig fisker. Han hadde gjort denne jobben, antageligvis vært lært opp siden han var guttunge. Han var dyktig i familiebedriften. Det var viktig at han var der hvor han var. Og etter hva jeg kan begripe, så i og med at det står et sted at han hadde en svigermor, så var han antageligvis også gift. Det pleier å være sånn. Ja. Det var jo ingenting som skulle tilsi at han skulle slippe alt han hadde for å følge etter et menneske som står der rett foran han og sier, følg meg. Jeg vet ikke om han dro hjem til kona og sa, du skjønner det at jeg har møtt en mann, jeg. Han sa, følg meg. Jeg vet ikke helt hvor han skal inn, jeg. Kanskje kona sa, ja, men når kommer du hjem? Nei, jeg vet ikke. Ja, hva skal du? Nei, jeg vet ikke. Ja, men hva med bedriften? Hva med økonomien? Nei, vet ikke. Men han som kalte meg sa, følg meg, jeg klarer ikke å la være. Jeg må bare følge han. Ja, men hva med faren din? Hva med morra din? Hva med slekta? Du kan jo ikke bare dra frem, du kan jo ikke slippe alt du har. Det er jo det, altså, det er jo totalt urimelig. Bare for å følge etter noen. Hvem er nå denne mannen da? Nei, jeg vet ikke. Jesus hadde ikke gjort noe tegn og under enda på det tidspunktet heller. Han hadde ikke gjort noen svære greier. Han var ikke kjent over hele Jerusalem og områdene som den store profeten eller noe annet. Han var ikke det. Han bare står der på stranda, så kaller han disse menneskene. Du ser alle disse kallene, nå snakker jeg om Peter, men alle de andre også. Jesus han kommer foran tolleren Levi, og så sier han bare, følg meg. Han sier ikke noe annet. Følg meg. Vi er sånn, vi skal regne ut kostnaden. Tenk hvis jeg følger Jesus. Naboen vil si da. Tenk hva vennene mine vil si, tenk om, ikke sant? Nå er det jo, de fleste her har jo Jesus med seg i hjertet, men vi vet at det har kostet oss den dagen som vi sa at nå er det på tide å følge Jesus. Jeg har aldri tapt noe, men jeg hadde venner som sa at nå har solflyet blitt religiøs. Ja. Jeg hadde venner som ristet på hodet og tenkte, nei, vi kan ikke invitere henne på noe fest mer. Vi kan ikke ta med henne mer, så er jo festbrems. Det går jo ikke an å ha med henne på noen ting. Hun skal sikkert bare preke for oss. Ikke sant? Og det var det her med at, ja, det var noen som sa det da. Jeg vet ikke om dere har hørt det noen gang, men da jeg ble frelst, så fint for deg. Ja. Du trengte det, du. For jeg var den verste bajasen på byen. Jeg var den verste
Ja, jeg var godt synlig I terrenget, kan du si. Ja, det var ikke vanskelig å si at jeg hadde vært det. Jeg var godt kjent. Og særlig I lokalsamfunnet så visste alle hvem Solfrid var. Og ikke bare det lokalsamfunnet jeg bodde I, men det jeg kom ifra også. Før der igjen. Jeg hadde et rykte på meg, som gjorde at de fleste visste hva jeg holdt på med. Å bli kristen, det visst det verste av alt. Men du skjønner, jeg møtte en som sa, følg meg. Jeg møtte han som sa meg at han elsket meg, som sa at han hadde gitt livet for meg. Han fortalte meg, men han forklarte ikke det sånn med en gang. Men når jeg møtte han, så var det ikke noe annet valg enn å si ja. Jeg visste ikke på en måte, jeg tenkte ikke på dagen etter en gang. Jeg tenkte ikke på uka etter, eller året etter, eller noen ting. Jeg bare tenkte, nei, Bibelen sann. Det var det jeg tenkte da. Bibelen sann, oi! Da må jeg følge den. Og det står jo at Jesus ordet. Ja. Peter og kameratene hans, de valgte å følge ham. Enda de visste ikke egentlig hva de sa ja til. Og det ble å komme I en berg- og dalbane som var ganske vild. For når du går med Jesus, så det ikke noe sånn å tenne et lite lys og ha et lite stille bønnemøte, altså. Kanskje du går og tror det? Nei. Jeg var så uheldig at jeg snublet inn på et sånn stille bønnemøte her om dagen. Det var ikke, det passet ikke meg, altså. Jeg beklager hvis du liker sånne stille bønnemøter, men det gjør ikke jeg. Absolutt ikke. Det var så stille at jeg tørte jo nesten. Jeg måtte sitte på hendene mine for ikke å bråke. Jeg tenkte, kjære Gud, hva har jeg rotet meg borti nå? For den Jesus jeg kjenner, han tar meg opp på høyden. Og han fillerister meg. Han kaster meg opp I luft og han tar meg imot. Han kiler meg så jeg ler meg fillerister. Han holder rundt meg så jeg kjenner jeg smelter. Jeg kjenner at hans kjærlighet, han så ekte. Det ikke noe religion om dette. Det ikke ord, det ikke noe som du bare liksom... Ja, han har jo noe annet å finne på, så nå kan jeg like gjerne ta meg en bibel og sette meg ned. Det ikke det. Han tar deg med en sånn virvelvind av et liv. Og disse disiplene, de blir jo dratt med ut på havet, opp på fjellet, ut for å dekke opp døde, ut for å helbrede syke. De ble jo kastet ut I alt som var, som de aldri hadde gjort før. Det var 3 ville år. Det var forfølgelse, ja da. Og det var sånn, de så jo sikkert at det ble bare både det ene og det andre. Men de gikk gjennom alt sammen fordi at Jesus var med dem. De så at det var seier på seier på seier. Og de så at alle disse religiøse, disse skriftlærde som kunne alt det her, som syntes de var så veldig flinke. Det var jo de som var farlige. Det var jo ikke Jesus. Å gå med Jesus, det var det som var livet. Det var verdt alt. Når Jesus sa, følg meg, så var de villige til å følge ham hele veien. Ja. Nå vet vi at det, når det ble litt tøft, så fikk de litt kalde føtter da. Men allikevel, de var villige til å følge ham. Og utfordringen det å følge ham. Det sånn. Det så sterkt. Men det det som på en måte går igjennom hele skriften. Du ser Peter. Han fikk lov til å se at tusenvis av mennesker fikk mat ut av en pittelitt av nistepakke. Han fikk se at en mann som hadde vært død egentlig 4 dager kommer ut av graven med linklede og filler og hadde lukter han til og med. Altså han har vært død, altså 3 dager var ille nok, men det var 4. Han lukta, det stinka, og Jesus bare ropte, Lazarus, kom ut! Ja. Og der kom han! Ja. Peter fikk lov å være med oppe på fjellet.
utroligste ting. De andre fikk lov de også, men det må du lese selv. Nå det Peter jeg snakker om. Og så står til slutt etter at Peter han har fornektet Jesus, og han har rotet det til, han har surret. Han har vært og gått på vannet da. Han jo faktisk den eneste som har gjort det da, som vi vet om. Men altså, han har en sånn berg- og dalbane, tro og et sant liv, og det går opp og det går ned, og det går full fart. Det evig kaos. Du vet nesten aldri egentlig hvor Jesus og hva som skjer. De vet aldri, liksom, skal jeg dra sverdet nå? Eller skal vi be for noen? Det sånn. Skal vi? Hva gjør vi nå, Jesus? Altså, de var totalt avhengig av å høre på han. De fikk lov å sitte og høre på hans undervisning igjen og igjen og igjen. Og de skjønte ikke halvparten. Jeg vet ikke om du skjønner alt Jesus har sagt. Det sånn, hva mente du nå? Og Jesus sier, skjønner du det ikke enda? Og så kommer du da til dette her punktet. Men Jesus, han har jo da dødd på korset. Sant? Jeg er sånn, ok, nå er det over. Jeg sa til kona at jeg skulle følge han, nå er han død. Borte! Ja, da var det ikke noe mer da. Nei. Ok, gutter, nå stikker vi hjem. Nå går vi til båten igjen. Nå gir vi opp. Vi har fulgt ham i 3 år, det får holde det. Nå er han død, nå er det ikke noe mer. Nå hadde de glemt hva han sa. At han skulle stå opp igjen fra de døde. Og Jesus, når han sier noe, så blir det sånn. Han stod opp igjen fra de døde, og så møter vi igjen Peter her. Hvor han får lov til å bare få denne samtalen, hvor Jesus sier til Peter. Elsker du meg mer enn disse? Og for meg så er det en sånn, hvor Jesus utfordrer meg, han sier Solfrid, elsker du meg mer enn livet ditt? Elsker du meg mer enn vennene dine? Elsker du meg mer enn økonomien din? Mer enn alt som du synes er verdifullt? Elsker du meg mer enn dette? Elsker du meg så høyt at du ikke bryr deg noe om hva de andre mener? Om du så aldri ser et tegn, aldri ser et mirakel, aldri noensinne ser noe som helst, vil du allikevel si at du elsker meg. Og det er dramatisk. For vi er sånn som elsker, elsker ikke. Åh, nå svarte han på bønnen min, han elsker meg. Nei, han svarer ikke. Nei, han er ikke så glad i meg nå. Åh, nå svarte han. Åh, Jesus elsker meg. Nei, nå svarer han ikke. Det er ikke sikkert han elsker meg. Men du vet at Jesus spør om du elsker ham. Og når du elsker ham, så kommer neste spørsmål, eller neste, ja, ikke spørsmål, neste uttalelse er, etter at man gir til Peter, er, følg meg. Tilbake til utgangspunktet. Tilbake til stranda. Tilbake til der. Når du har sett alt, du har hørt alt, du har gått med Jesus, du har opplevd så mye, du har opplevd at han har, at du har sett korset, du har sett at han har stått opp fra de døde, og likevel så får du dette her spørsmålet, eller denne påstanden, vil du følge meg? Og Peter, han er like vinsete som oss alle. Ja, men hva med dem da? Ja, men hva med han da? Han slipper jo unna med. De trenger jo ikke være så seriøse, de trenger jo ikke. Hva med den? Hva med hua? Hun der kristne der, hun får jo så mye nåde, hvorfor ikke jeg det? Og så sammenligner vi, og så bruker vi masse tid. Ja, men hva med den? Så i rette setter Jesus oss gjennom det som vi leser. Hva har du med dem å gjøre? Følg du meg. Følg du meg. Det er så mange i dag som bruker så mye tid på å fortelle at den har rett og den har feil. Vi er på alle politikerne, og du verden, vi er mot alt. Vi er imot ditt, og vi er imot datt.
Vi har propaganda om du ikke sånn da, for du jo helliggjort. Men alle andre sånn at absolutt mot alt, de går i tog imot det ene og mot det andre. De har debatter opp og ned på Facebook. De sender meldinger og pass deg for han og pass deg for det. Og den vranglærer og det feil og vær og bruker masse, masse tid på det. Var det det vi fikk beskjed om? Nei. Gå og forkynn evangeliet. Og så sa Jesus det her som han sier, følg meg. Hva det å følge ham? Det å gjøre som han gjør. Det å gjøre gå som han gikk. Det å faktisk sette mennesker fri. Det ikke å bruke tid på medier med å kaste steiner på andre mennesker. Vi vet hvem det var som kastet steiner. Den som uten synd kaster den første stein. Vi har ingen rett til å kaste steiner på noen. Hva har vi med dem å gjøre? Følg du meg. Følg du meg. Det så lett å glemme seg bort. Men Jesus sier fortsatt i dag, han sier, elsker du meg mer enn disse? Kan tenke deg det litt sånn, når du tenker over det, så det sånn der, tenk om jeg skulle være nødt til å forlate noe jeg glad i. Tenk om jeg skulle være nødt til å forlate hus og hjem og alt for å følge Jesus. Han har ikke bedt meg om det, altså. Ikke sånn. Ja, jeg noe overalt, jeg jo aldri hjemme da. Men jeg så heldig, jeg en mann som velsigner meg i det da. Men det noe med dette her med at uansett hvor mange runder du tar, så kommer du tilbake til stranden. Du kommer tilbake til utgangspunktet hver gang. Det første kallet. Den første kjærligheten. Vil du følge meg? Ikke bare si ja, men følge. Vil du være den som følger meg? Så skal jeg gjøre deg til en menneskefisker, sier Jesus. Han bygger sitt hus. Han gjør det. Og det når vi følger ham og går i hans fotspor, det da vi vil se de samme tingene som han vandret i når han gikk på jorda. Da vil han stadfeste med de medfølgende tegn og under. Jeg opplever veldig ved at Jesus utfordrer sitt folk for tiden, fordi at vi må begynne å følge ham. Fordi at folk der ute såkalt, de venter på at vi skal følge Jesus. De venter på at vi skal gjøre som Jesus. Jesus, han gikk jevnlig i synagogen. Så hvis du tror at du slipper unna møter, så kan du bare glemme det. Skal du følge ham, så får du gjøre sånn som han gjorde. Han gikk jevnlig til menigheten eller forsamlingen og var sammen med dem. Han gjorde det. Så det et godt eksempel. Jesus, han valgte, selv om han ikke hadde noe synd, så valgte han å døpe seg. Og følge han sa at det må skje. Han valgte å gå i dopens grav. Følg meg, sa Jesus. Gjør som jeg gjorde. Gjør som jeg gjør. Jesus, han forkynte evangeliet om riket. Følg meg, sier han. Gjør det samme. Jesus kastet ut demoner. Ja, vi har jo ikke den her, da. Men han gjorde noe av det, da. Ja. Han sier, følg meg. Så du får heller bli med til Afrika, så skal vi. Vi skal en tur til Uganda, der kanskje de hvis du leter lenge nok. Neida, vi har dem her. Jesus helbredet av syke, sa, følg meg, sa han. Gjør det samme. Jesus, han sa, Jesus ga opp sitt liv. Han ga fra seg livet for andre. Vi skal følge han i det. De fleste vil jo ikke ha det.
vil du ha dette livet. Men du skjønner det at når du møter Jesus, så det ikke noe annet du har lyst til. Du har ikke lyst til noe annet. Det sånn jeg pleier liksom å si det at da jeg møtte mannen min, så ville jeg ikke noe annet enn å gjøre han glad. Det en lang historie, det med harde boller og alt mulig rart, men han har noe holdt ut med meg. Med Jesus så det så at han vil ha 100%. Vi snakket om det i går, for det som her da, han vil ha 100%. Det ikke sånn at du kan bare være sammen med ham på søndag, eller torsdag, eller når det passer deg. Du kan ikke bare komme han i møte når det passer deg, fordi at han har sagt ganske klart og tydelig at du må følge ham. Han for å følges på alle vis. Jeg vet det at svært mange ikke klar over hva det vil si å kjenne ham i det hele tatt. De har merkelige oppfatninger av det. Jeg hadde et så feil gudsbilde, og jeg trodde det at hvis jeg skulle følge ham, så måtte jeg være streng, mørkemann, mørkekvinne heter det kanskje, jeg vet ikke om det heter den gangen. At jeg måtte være streng og alvorlig, og at jeg ikke hadde lov til noen ting, at alt var forbudt og alt sånt. Jeg hadde så feil bilde av hva det var å gå med ham. Når jeg fant ut hvordan det var, så det at jeg går ikke med ham, han går med meg. Han går med meg gjennom alle ting. Men han kaller også meg til å gå enda sterkere med ham. Tenker jeg, men kjære vene, jeg vet ikke hvor mange reisedager jeg har i året. Er ikke det nok da? Så det med mennesker dør der ute. Ja, men hvor mye mer vil du ha da, Jesus? Jeg vil ha alt. Ja, men skal jeg ikke ha noe liv jeg da? Jeg døde for å gi deg mitt liv. Å gå med ham, det betyr at du får lov å møte engler. Ja. Amen. Du får lov å kjenne den hellige ånd så fysisk til stede at du kan ikke nekte for at Gud eksisterer. Du kan få lov til og med å se Helligånd. Du vandrer med himmelens Herre. Du får besøk av den levende Gud. Det ingenting som kan mette meg mer enn det. Ingenting. Når du ser ham, et lite glimt av ham, så hjertet ditt helt overveldet. Det helt, det finnes ikke noe vakrere. Det finnes ikke noe bedre. Det finnes ikke noe, jeg kan ikke overvise noen, jeg må bare be dem å løfte blikket og se på ham. Han min lege. Han min rådgiver. Han min advokat. Han min redningsmann på alle områder. Han ja, uansett hva jeg trenger, så har jeg det hos ham. Han ikke bare en sånn tynn figur på en vegge på hver kjerke. Han lever. Han lever midt iblant oss. Han lever her og nå. Jeg ser at han helbreder mennesker her og nå. I dag. Jeg ser
at Jesus midt iblant oss og setter mennesker I frihet ifra avhengigheter, ifra forskjellige typer lenker og bånd I livet. Jeg ser at jeg selv har blitt så kraftig helbredet at jeg ikke den samme lenger. Jeg ser at han den eneste som kunne overgå enhver psykolog, enhver medisin, enhver eneste terapeut, alt mulig. Jeg ser at han herre over alt sammen. Jeg ser andre mennesker rundt meg som kommer med sine historier som forteller at de har blitt satt fri ifra så massive ting fordi de tok imot Jesus. Flere av dere vet, jeg var innesperret på Lier psykiatriske sykehus når jeg var 19. Jeg var gal. Koko. Sikringen hadde gått. Jeg klarte ikke mer på grunn av en forferdelig oppvekst. Sikringen gikk, og jeg havna på lokka. Subba rundt I tøfler. Ble lufta en gang om dagen. Kom meg ut derifra da, du skjønner jo det. Ja. Jeg kom meg ut derifra, trodde jeg skulle få det til. Fikk medisiner, ble sløva ned. Kom meg gjennom dagene. Depresjoner og jeg vet ikke hva. Ut og inn hos psykologer, opp og ned. Og jeg venter skjemaer her og skjemaer der. Og du farlig for deg selv, og du farlig for omgivelser. Det var ikke grenser for alt jeg var farlig for. Jeg var mest farlig for meg selv. Og så en dag møtte jeg Jesus. Kjære Gud, jeg kan huske jeg var så glad når jeg møtte Jesus at jeg kastet medisinen min langt vegg imellom. Jeg bråsluttet. Jeg hadde dobbelt syn og gikk på 11:30 fordi at det kroppen reagerte også, for det ikke bra å bråslutte med medisiner. Men det jeg tenkte, nei, nå har jeg Jesus. Nå har jeg Jesus, jeg skal ha noen medisiner. Og Jesus, han utrolig nok så kom jeg gjennom de abstinensene. Det må jo bare ha vært Jesus som bar meg gjennom. For det, de sa til meg etterpå at det der farlig, det. Jeg visste ikke det. Jeg var bare glad I Jesus, ja. Og Jesus, han kom og han reparerte meg så grundig. At I dag så altså det tar jo litt tid da. Det jo liksom etter mange år som ting har ballet seg på, så det ikke bare sånn quick fix, tjoi. Altså, men det har jo, men Jesus kom og satte meg totalt fri. Hvordan kan jeg noe annet enn å følge ham? Hvordan kan jeg noe annet enn å fortelle andre hva Jesus I stand til? Det ikke noe menneske kunne. Det kunne Jesus. Han lever. Halleluja. Han går midt iblant oss, og han lever, og han rører ved folk I dag. Amen. Følg meg, sier han. Selvfølgelig. Jeg vet ikke hva som skjer I morgen. Jeg vet ikke om jeg skal opp på fjellet, eller om jeg skal vekke opp døde, eller om jeg skal få lov til å sove på sofaen. Jeg har ingen anelse. Men jeg kan ikke noe annet. Kan du? Nei. Nei. Vi kan jo ikke noe annet enn å følge han. Fordi at han sier bare ganske enkelt, ikke noe dikkedarer. Han bare sier, følg meg. Følg meg. Amen. Amen. Halleluja. Jeg tenker, for tenk om de der ute hadde skjønt hvilken Jesus vi har. Hæ? Tror du de hadde blitt overrasket? Hæ? Kjære Jesus. Kjære Jesus. Jeg må fortelle om dette stille bøndemøtet der ute. Altså det bare, det Vet du at jeg har jo vært nærmest allergisk mot bønnemøter. Det ikke pent å si det, men jeg så begeistret for Jesus, vet du. Jeg jo det, så jeg klarer liksom ikke å sitte sånn og viske. For jeg så glad I Jesus. Altså, det ikke det at jeg må rope, altså. Det ikke det, men jeg kjenner at det, når vi sammen, og så og alle kjenner han, så det noe med dette her med at det, at man, det lov å være blid. Ja.
lov å være litt glad. Ja. Jesus var salvet med gledens olje framfor sine brødre. Han var veldig glad. Ja. Jeg tror Jesus var på en snur som omtrent hele tiden. Ja, men det min person. På en snur. Dere skjønner hva jeg mener. Jeg tror han var veldig glad. Han var full av den hellige ånd. Full av den hellige ånd. Ja. Vet du hvordan det å være full av den hellige ånd? Ja. Altså full. Ja, full. Av den hellige ånd. Den hellige ånd Jesus. Den hellige ånd Gud. Jesus den hellige ånd. Jesus Gud. Å være full! Kjære Gud, stopp! Av den hellige ånd, da blir du på en snur. Det går litt rundt. Jeg tror ikke det gikk så veldig rundt for Jesus, men for han var vant til å være I himmelen, ikke sant? Han var vant til å være I den der tåka. Mens vi, når vi får hele himmelen I huet. Jeg beklager, jeg prøver å ikke være morsom. Men det sånn, når du får hele himmelens velsignelse, all gleden som I himmelen, all seieren som I himmelen, hvordan englene jubler dag for dag og roper hellig, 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 hellig. Hvordan dette her bare det et brus I himmelen, og når det plutselig så bare dunk, og så detter det opp på hodet på deg, du blir litt sånn på en snur. Hvis det lenge siden du har vært full av den hellige ånd, så har jeg et lite forslag. Kjære Jesus. Det ikke religion dette, ser du? Jeg bare kommer fra. Tenk å vente til jeg ferdig, det bare å hive seg ut til det. Jesus var for så vidt ganske normal, han. Helt frem til den hellige ånd kom over han. Han var jo det. Ja. Ja da. Han var ganske normal, han jo stakk seg ikke ut I det hele tatt. Det var ingen som la spesielt merke til han før den hellige ånd kom over han. Og etter det, som en duo ble værende over ham. Så var det ikke sånn at den kom og gikk og kom og gikk og kom og gikk. Det meningen av det at den hellige ånd skal være over oss. Hele tiden. Hele tiden. Og Jesus, han var fylt med gledens olje framfor sine brødre. Det ikke lov å være litt glad kristen da? Kan vi ikke ligne litt på han? Gjør det noe om vi fniser litt da? Det lov å være glad. Det en alvorlig verden vi lever I. Jeg tror gleden setter oss I frihet. Ja, amen. For gleden det gjør at vi blir begeistret. Og så blir vi litt glad I hverandre. Det jeg merker at når jeg blir veldig, veldig nær den hellige ånd, så blir jeg fryktelig glad I folk. Så bare pass deg. For jeg blir veldig glad I folk. Det en veldig god bivirkning av det å gå med ham. Hva sa de om de første kristne? Se hvor de elsker hverandre.
Det er noe med det at når den hellige ånd får komme nedover oss, og vi får Kristi sinn, og vi får hele himmelen og himmelens måte å tenke på innover oss, så er det sånn at du klarer ikke å la være å elske de du har rundt deg. Du klarer ikke å la være. Om du har fiender, så glemmer du det også. For da blir du så bedøvd i hodet ditt at du tenker ikke. Du bare går, og så er du bare glad i alle. Vi trenger den hellige ånd. Amen. Vi trenger mer av den hellige ånd. Amen. Peter, han opplevde så mye med Jesus. Men allikevel så fikk han beskjed. Sammen med de andre. Vent til dere blir ikledd den hellige ånd. De fikk beskjed om å ikke løpe ut som noen sånne gale folk på styreårene, men bli fylt av den hellige ånd. Jesus sa det ganske klart og tydelig før han dro. Jeg tror det var veldig viktig, når dette var noe av det siste han sa. Det var dette her om at dere skal få kraft. Dere skal få kraft. Ikke til å rulle rundt og le, men det hender at det skjer. Men til å være vitner om han. Dere skal få kraft. Det var så viktig for Jesus at han underviste om det. Det var så viktig for Jesus at han snakket veldig tydelig om det til disiplene sine på slutten av før han reiste hjem. Det var så viktig at han ga dem beskjed, ikke gå en centimeter før dere har fått kraft ifra den hellige ånd. Og så satt de der på øvelsalen og ventet, 120 stykk. Altså ikke bare 12 disipler. Ikke bare de 12 apostlene. Eller 11 egentlig da, for Judas hadde jo rotet seg vekk. Ikke bare dem, men det var kvinner. Det var barn, det var sikkert bønder, det var sikkert gjetere, det var snekkere, det var prester, det var alle slags type mennesker, det var tollere. Det var sikkert en av de spedalske, eller to eller tre av dem. Det var sikkert alle slags type mennesker av de 120 som er nevnt, som alle var samlet på samme sted. Og så er det dette her nydelig, ikke sant? Hvordan den hellige ånd bare kom og fylte hele rommet der de satt. Hele rommet. Det står i Gamle Testamentet om slep av hans herlighet kom og fylte hele tempelet. Sånn var det at hele Guds herlighet bare kom og fylte hele rommet der de satt. Og så kom den hellige ånd over dem. Og i dem. Og de fikk ilden som tegn, og det resulterte i at de ikke klarte å sitte inne på det bedehuset lenger. De måtte ut. De måtte ut og fortelle. 3000 mennesker frelst og døpt på samme dag. Og alle de millioner av mennesker som har kommet til Jesus etterpå. Du må bli fylt av den hellige ånd. Du må bli fylt av den hellige ånd. Amen. Ikke bare en gang den gang da. Du må bli fylt av den hellige ånd hver dag. Jesus var full av den hellige ånd. Derfor kunne han gjøre det han gjorde. Fordi Faderen var med ham. Fordi den hellige ånd var med ham og i ham og over ham. Skulle vi kunne klare oss uten å tro at vi skal kunne klare å gjøre noe av det han har bedt oss om? Så i kveld så er Jesus her for å helbrede. Han er alltid til stede for å helbrede, for det er sånn han er. Det er hans personlighet. Han er sånn. Han klarer ikke å la være. Han er her for å helbrede deg. Han er her for å gi deg et nytt hjerte. Han er her for å
reparere det som har blitt ødelagt for deg. Han her fordi han ønsker å bli med deg som en del av resten av ditt liv. Han ønsker å frelse deg. Han her fordi han ønsker også å fylle deg med den hellige ånd og ild. For at du skal gå forandret ut herifra. Dette ikke noe død religion. Skal du følge ham, så må du følge ham i å være fylt med den hellige ånd. Det ikke noe annet. Det ikke noe annet du trenger. Jeg sto i dag og så tenkte jeg, kjære Jesus, hjelp meg! Jeg vet ikke om du står sånn noen ganger, men det gjør jeg også. Jeg sto og så var det egentlig litt sånn, at jeg tenkte, jeg kan ikke bråke så fælt. Så jeg var på badet da, det er godt ikke det er kamera på badet. Men i hvert fall, så jeg sto der med håndkle foran munnen. Og så, Jesus! Jeg tror ikke noen hørte meg. Det var bare sånn til, Jesus, hjelp! Det er liksom den sterkeste bønnen jeg har. Jeg ikke så god på å be, det er derfor jeg ikke klarer å være på sånne stille bønnemøter. Så jeg roper bare, Jesus, hjelp! Og så bare dette liksom, ja, men Solfrid, du har jo Hellig Ånd. Ja! Ja, men da kan det gå! Plutselig, det var sånn noen skrudde på lys og bare, ja! Nei, men det var jo kjent! Ja, men da kan vi gå en gang til, da. Da kan vi tale på ett møte til, da. Da kan vi jo surre rundt og være på snur hele gjengen, da. Ja. Ikke sant? Så jeg tenker, enten så kan du være på full feiring. Du kan ikke si fest, for det ikke pent å si. Men du kan være med å feire Jesus. Og så kan du få drikke av den himmelske vin. Beste vin som finnes. Absolutt ekte vare, direkte laget, altså made in heaven. Takk, Jesus. Du kan få lov til å drikke av denne himmelske vin. Dette her som bare gir deg kraft, som gir deg glede, som gjør at når du kommer ut herifra, så kommer du ut herfra med et smil. Jeg var på Sortland. Og da var det noen som hadde drikket veldig mye av den himmelske vinen. Og så på Sortland så har de jo da, ikke sant, der er lokalet midt ute i gata. Og så var det helg. Og jeg tror det var en lørdagskveld. Midt i gata. Du vet, du har pubber og alt sånn rundt. Og på utsiden av vårt lokale, der sto folk. Og folk kikker litt på hva er dere har. Er det pump her inne? Nei da! Vi er bare fulle av den hellige ånden. Hva er det for noe? De hang jo ute på trappa. For det ble varmt, ikke sant? Og de tenkte vel antageligvis. De har du faktisk morsomt på fest i. Ja. Hvis ikke du vil ha det, så er det helt greit. Men vil du ha det, så er det på tide at du forbereder deg på å komme til forbønn. Du skjønner at jeg vil ha det til forbønn, det er det du skjønner at det er det jeg jobber med. Er det vanskelig å overtale deg? Nei. Og det hellige ånd er så sterk at det er liksom bare sånn, det er bare godt. Vi går over i det vi populært kaller ettermøte. Det er altså, det er da virkelig ting skjer. Det er nå møtet begynner. Action. Ja. Og bare for deg som lurer på det der kamera som er, jeg går akkurat nå, så går jeg ned og så skrur jeg det av. Så nå kan du bare være så gæren du vil. Og hvis det er noen av dere som har tenkt å ta noen bilder, så konfiskerer vi alle telefoner. Hvis du har tenkt det altså, så tar jeg. Tar du bilder, så tar jeg fra deg telefonen. Dette her er sånn privat fest. Hvis du orker, reis deg. Så ber vi litt sammen, og så ser vi hva den hellige ånd gjør. Takk, Jesus.
Jesus. Halleluja, Jesus. Og du så utrolig god, Jesus. Mamma og tilbe nå deg, ikke vær så stille. Du på pinsemøte. Oppfør deg som en pinsevenn. Joi! Jesus, takk. Takk, Jesus, for at du ønsker å møte oss. Takk at du ønsker å sette oss i frihet. Takk, Jesus, at du ønsker å følge og fylle oss. Jo, følge oss, så er alt for seg, kjære Gud, hjelp meg til å be. Hjelp! Takk, Jesus. Halleluja. Takk, Jesus, at du skal sette mennesker i frihet. Du skal sette oss enda mer i frihet. Takk, Jesus, at du elsker oss så inderlig. Hjelp meg, Jesus, til å komme gjennom denne bønnen. Takk, Jesus. Takk, Helligånd. Takk, Helligånd. Ikke begynn med meg.